सुनो। फॉर्म उसने माने बढ़िया। YouTube, ना Jono ja, men du, hvordan får man bort den greia på sida? Jeg blir ferdig. Du veit åssen man får bort den greia på sida, vel? Jo, må jeg i level 30, mann. Åssen får man bort den greia? Jeg har bort den greia på sida. Åssen får man bort den? Spør jo nå. Jono? Jeg har aldri tatt opp ute før, så Du, hvorfor lima du? Joiner du meg? Nei, ikke nå. Jeg er en runde. Nå må jeg spille solo. Skal ikke Jonas Hæ, skal Jonas Skal du ikke være spille Jonas? Skal du gå? Nei, jeg tar solo. Ah. Solo is best. Yes. Vi må spille sammen. Vi må spille sammen. Det blir gøy noe etterpå. Og bare ta blå burst, blå her. Blå burst. Det blir blå burst. Bu! Hva er ikke dette her av burst? Er det Mathias som skrev bu? Det spørs hva du liker. Jeg liker det burst. Fordi burst synes jeg er OP. If you treffer hedge, if you treffer triple headshot, you dead my Streamer du nå, eller? Ja da, vet du. Kom og se på Hvorfor er det ikke Fortnite? Jeg veit jeg synger på det. Nå veit alle det. Jeg kan sende link på. Nå har jeg full penger. Jeg skal finne ut, jeg skal søke på YouTube. Hvordan få bort greia på sida når man streamer. Ja, det har jeg gjort noen ganger. Jeg la oss søke på tutorial, så det Hvordan få Skal jeg søke på noe? How to... Hvordan få gratis V-buck? Hvordan få Hvordan få Playboy bort uten den greia? Ja. Hvordan få Playboy uten å kjøpe den? Hvordan få Playboy gratis i posten? Nå! Abonner på datagutta. Ja. Nå er det én som ser på, jo! Én! Én? Det er kanskje sånn Jeg har ikke streama så lenge, OK? Én. Ja, men det er søtt. Jeg har ikke 10 millioner subs, for å si det sånn. Jay Paul er bare feil. Jeg mista masse damage fordi jeg hoppa ned fra fjellet. På sniper, jo. Baby, you know that I miss you. I'm gonna miss you. I'm gonna Og så nå er det den greia som skal starte tutorial. Siste på toppen, jo. Hva er det for? To som ser på, jo. Er det deg eller noe? Jeg ser ikke. Oi. Amandu! BM, sitter du på rommet ditt? Hallo. Ja. Hei, jeg ser på. Helt det. Er det du? Det er meg og fyren. Er det bare er det bare du som Du vil jo ikke. Nå har alle gått, og nå hører de meg ikke. Da hører jeg ikke dem. Det er flere av dem. Hvem er han fyren du snakker med? Hvis du vil, så kan du sikkert bli med. Joiner jeg deg? Jeg er i en runde, da, Johannes. Hallo? Ja, hallo? Hører dere meg? Nei. Hører dere meg ikke? Ja. Hører dere? Johannes, ha det! Han ringer meg. Var det Johannes? Ja. Det er deg, Junior. Skal man må spille med deg nå? Jeg vil ha bort den driten på sida. Skal man må spille med deg nå? Jeg veit ikke, han bare spurte. Åssen får man bort den skitten på sida? Nei. Nei. Jono. Åssen får man bort Hvis man veit åssen man får bort en greie på sida, så kan man kommentere. Hallo? Og det legger. Så sjukt, altså.
Der er det noen. Skal du unngå drepen, eller? Åh, jeg må få 400 metall! Nei, jeg trenger jo ikke det. Just kidding! Dæven, hun er... Ok, løp du! Kristian, hvordan får man bort de greiene på siden? Skru av lyset! Hvordan får man av den bort den skitten jeg vil ikke ha mer? Åh, det legger oss ut. Åh, det legger oss inn i landskapen. Boia, hva er det? Hæ? Hvis jeg synes... Hæ? Jo, det er noen som har fått det ved, Kristian. Det er noen mange som klarer å svime uten det, tror jeg. Tror jeg. Håper du. Nå skal jeg vinne. Hvordan går det på deg, Marius? Mange er den? Marius, hvor mange er den? Åh, da bruker du en turikar. Skjønner. Synes det er god, eller Kristian? Den ble byttet ut med grenade launcher. Jeg tar den nå. Sånn. Gitter ikke å ta på motorskil. Where's the people? Her er en, men her ikke. Ti minus. Nice. Jeg vet ikke hvordan er statsen. Hvor er han her? Der ja, det er fri samtidig ja. Åh, jeg suger noe så drit.
Hallo. Marius, kan du bli med? Nå blir du ikke fort nok. Ja, snart! Det er en annen fyr igjen. Mathias skulle joine meg, men kan du ikke? Skal jeg ringe ham og spørre når han skal bli med? Kommer som aldri. Rebben. Må invitere til gruppa. Den er jo ikke på. Starte en solo, fordi ingen hadde ikke gitt å spille med oss. Som dere ser, så er jeg ikke så god. Nei, det er du ikke. Jeg suger alltid pikk. Suger dårlig, jeg er den verste i Fortnite. Ikke dårlig folk enn meg i Fortnite. Sånn, slå stopp. Kan du stoppe og legge, eller? Åh, den telefonen henger så opp. Til the towers. Double pump time. Doble pumpa. Yes, I do double pump because I'm beast. No, I'm not. Okay, boy. Åh, det er dårlig internett. Jeg gitt til å komme opp melding til nå. Bare vente her. Litt grann, for nettet mitt suger. Jeg kommer til å dø. For ingen liker meg. Og hvis jeg fortsetter å legge sånn her, så kommer jeg til å måtte teste internettilkoblingen, og da kommer jeg til å dette ut. Jeg må, sorry, men jeg må... Test internetinkobling. Åh, jeg dør. Er du? Vent, jeg kommer til dette ut i gruppa. Jeg kommer inn snart. Vent, er jeg i gruppa? Privat? Bare at jeg redder min matche. Ja. Sånn, jeg kommer inn snart.